Wer wartet auf das Gute? Mir wird auf was ne jädets Quatsch. Muss meldes Wisse ute. Den faste deg i mats. Jeg kjenner balden, sa det jo. Og gav den med sitt søvla fjord. Thank you.
Mit hjerte koldt og hårdt som kvarts. Må smeltes ved at se det. Den første dag i mig. Min sjæl.